Norge er i en krisesituasjon, og da er det viktig at vi som nasjonalforsamling samler oss om brede løsninger. I krisetider så står vi sammen her i Norge. På fredag la regjeringen frem en første krisepakke. Etter det har regjeringen lagt frem ytterligere tiltak. Senest i går en lånepakke på minst 100 milliarder kroner for å hjelpe næringslivet. Nå gjelder det å holde hjula i gang, så godt det lar seg gjøre. Og når det ikke lar seg gjøre, må staten og fellesskapet stille opp for bedrifter, for arbeidstakere, selvstendige næringsdrivere og frilansere, som mister muligheten til inntekt som følge av koronaviruset. Jeg er glad for at et samlet storting går sammen om tiltak av et svært stort omfang. Det som er viktig nå er at vedtakene vi gjør i dag blir omsatt til handling. Og dette vil kreve en ekstraordinær innsats fra dyktige medarbeidere i NAV og andre statlige etater. Jeg håper at NAV og andre etatene klarer å iverksette tiltakene som nå er vedtatt. Men det er nødvendig å presisere at de vil få store utfordringer med de endringene som nå gjøres. Og jeg ber om at NAV får de nødvendige ressursene, og at det også tas hensyn til at dette er så store endringer at det vil kreve ekstraordinært mye av NAV spesielt. Representanten Støre har lagt frem forslagene som vi har blitt enige om alle sammen. Det har vært, så vidt jeg har skjønt, finanskomiteen har jo forhandlet gjennom helga, og jeg synes det er fabelaktig at den har klart å samle seg om så brede løsninger. Dette er en mer omfattende pakke enn det regjeringen la frem på fredag, men så har også situasjonen endret seg siden fredag. Så det er viktig nå at vi er i en dynamisk situasjon der nye tiltak fortløpende vil bli presentert. De tiltakene vi nå har lagt frem vil gi permitterte bedre ytelser. Det vil gi arbeidsgiveren mindre belastning, og staten stiller opp og tar en stor del av regningen. Jeg har fått mange henvendelser gjennom helga, fra store og små bedrifter, fra kulturarbeidere, frisører, familiebedrifter og eksportbedrifter. Vi løser ikke alt nå. Vi vet ikke hvor lenge dette vil vare. Men én ting kan dere som er bekymret nå vite. Storting og regjering vil stille opp for å ta oss gjennom denne krisen, og jeg håper vi kan stå sammen om det. Takk.